ser vi litt videre på Apache. Jeg tenkte jeg skulle motivere det her hvorfor man ofte ikke har slått på visning av filer som standard i en mappe hvor indeksfiler mangler. Så nå har jeg slått av V1 for dokumentrota. Her har vi dokumentrota vår. Vi slo av symbolske lenker tidligere. Nå slo vi av visning for tomme mapper. Eller ikke tomme mapper, men mapper hvor indeksfiler mangler. Da stemmer det greit. Og så skal vi for moro skyld lage en hemmelig fil. Her har vi laget en hemmelig fil. Hemmelig fil. Hemmelig fil. Der har vi en hemmelig fil. Hvis noen skal finne den hemmelige filen nå, så må de vite at den heter hemmelig fil. Fordi at hvis de går til dokumentrota på serveren, så ser de ikke hva den heter. Så de må vite at den heter hemmelig fil. Hvis du ikke slår av visning av mappeinnholdet, så lister den jo opp innholdet, ikke sant? Og da vil denne hemmelige filen være synlig for alle sammen. Dette er to kommentarer til dette. Det ene er at den typen hemmelighetshold, hvor du skjuler ting bare ved at folk må gjette navnet, er veldig usikkert. Så det er ikke noe trygghet. Det er falsk trygghet i å gjøre det. Men det er i hvert fall enda farligere hvis man opererer med det, og så glemmer man å slå av visning av innholdet i mapper. Så veldig ofte vil dere oppdage at dere må lage de indeksfilene, og det er en slags form for sikkerhet, sånn så ikke alt vises uten at du ønsker det. Vi ser forresten noe annet artig, at de her to symbolske lenkene våre her, hvis dere ser på visningen, så er de borte. Og det er fordi at Apache gjør en sikkerhetskontroll og sjekker at det er ikke lov til å følge de symboliske lenkene, så selv om de er der, så velger de å ikke vise dem, for de fungerer ikke. Så hvis vi nok en gang, hvis vi for moro skyld setter en pluss foran, vi hadde ikke trengt å gjøre det en gang, bare fjerne den, så vil du se at de er der. Ikke root sin da. Ok, da er det på tide å hoppe tilbake til jobbliggen. Videresending, www.openhimmolde til www.himmolde.no. Det klarte dere veldig, veldig fint. Det skal jeg prøve å gjøre, ikke klure så veldig. Skal vi ta det igjen da? Kanskje etter den der. Selv om rekkefølge ikke har noe å si i en sånn fil, og innrykk ikke har noe å si, så prøv allikevel å tenke litt på hvilke ting er det som hører sammen. Hvis det er i en gruppe, så tar vi alt som er inne i gruppa og gir innrykk på det, og så videre. Så vi skulle videre sende www.openhimmolde.no til en eller annen adresse. Da må vi jo teste. Altid teste. Ikke lov til å bare anta at ting funker. Faen. Det virker jo ikke. Hva er gærent her? Han sier jo til og med at den ikke finnes. Men vi har jo satt opp en videresending. Vi gjorde jo det. Jo. Hvorfor virker ikke det her? Er det noen som vet det? Det ser veldig riktig ut, ikke sant? Men det virker ikke. Ja, ikke sant? Ja, men du har fortsatt ikke svart på spørsmålet. Så du opprettet en mappe som heter Himmolde, og da virket det. Hva er greia? Det var noen som ikke trengte å opprette mappe, og en som måtte gjøre det.
det her, vi kan ikke gi oss før vi skjønner det her, ikke sant? Det er det jeg mener med å skjønne ting. Så først skal vi skjønne hvorfor det her ikke virker. Så da må vi se, hva er det som skjer når du tar den der og sender den til serveren din? Det har lyst til å åpne den. Og hvorfor slår ikke videresendinga inn? Fordi at det mangler en skråstrek bak. Videresendinga må matche eksakt. Så videresendinga vår hadde den skråstreken bak der. Og da må den også være med i adressen før videresendinga slår inn. Så det som faktisk den serveren vår sier nå, det er at det finnes ingen fil eller mappe som heter himolde.no. Nei, himolde, unnskyld. Og det er jo helt riktig, det gjør ikke det. Og videresendinga slår ikke inn fordi at du kommer ikke dit. Men har du på den skråstreken, så blir du sendt videre. Så da har vi lært én ting, at den videresendinga, den avhengig av at den matcher nøyaktig. Så løsningen her for å gjøre det robust, er jo å ta bort skråstreken, for da virker det uten å ha mappa. Men bare skjønn hva som skjer der. Så det var det vi gjorde i stad. Whatever. Nei, det var den som ikke virka. Sammen virker nå. Supert. Så ja, det er to alternativer her. Det ene er å ha med skråstreken og lage mappa. Da funker det. Det andre er å ikke ha med skråstreken. Da funker det uansett. Så. Og så skulle vi ha med videresending av den her protected. Nei, vi skulle ha da den samme open, var det ikke det? Men med litt med masse stygge krav. Ok. Så da først så tar jeg bare og så i stedet for himolde 2, jeg oppdaget at himolde 2, der er det jo veldig lite ting for tida. Altså den ser sånn ut. Det var ikke så veldig spennende. Så jeg kommer til å gjøre det med himolde X i stedet for. Ikke at det er så spennende heller, men det skal jeg gjøre. Klart, du kunne tatt utgangspunkt i den der. Og så kunne du sagt at det bare skulle skje for mappa. Ja. Men jeg sier jo ingenting om at de andre ikke skal få tilgang heller. Altså alternativet vårt er, vi tar den her, ta den nedover da. Så den redirect-løsningen sånn helt alene, den fungerer i hvert fall ikke. Så vi kunne dytte den inn i her. Men ikke protected da. Den skulle være open, unnskyld. Så skulle vi ikke ha IP, vi skulle ha host. Og da, hvilke hoster var vi skulle ha? Fra LPC 131 og oppover. La oss bare begynne med den. Så hvis vi sier for mappa Himoldex at vi krever at hosten, altså navnet på den serveren som, eller maskinen som tar kontakt, er det der, og så videre sender vi. Men, nei da, det har jeg ikke gjort enda, men jeg skal det. Fint du spør, jeg skal huske på det. Ja, for i tilfellet her så må du det, hvis ikke så blir det veldig dårlig. Men hva med de som ikke kommer fra den hosten da? Hva skal de se? Ja, la oss først bare se om det her, hvordan det ser ut. Jeg tror jeg skal ta, for å gjøre det enkelt for meg selv, så tar jeg 160. Som er den jeg innlogget på. Og så skal jeg bytte til meg selv. Og så kan jeg kanskje huske å ta en reload. Bare se hva som skjer her da. Hvis vi går til ja. Himoldex.
så står det at you don't have permission, bla bla bla. Så jeg hadde ikke permission, men jeg synes jo definitivt at hosten min er noen som ser hva jeg har gjort feil. Jeg har lyst til å ha den der forresten. Ja da, men nå er ja. Ja, nei, men takk. Ja, veldig bra. Ja, altså jeg ga jo den maskinen av LPC 160 himmelere tilgang, men ikke min egen laptop som jeg prøver på nå. Fantastisk. Så da prøver vi fra serveren i stedet for. Så hvis jeg nå på den maskinen som faktisk heter lpc160himmelere.no prøver å gå dit. Så har vi ikke installert links. Det er sikkert ikke dere heller. Links er veldig kjekt å ha hvis man skal ha en tekstnettleser. Apt-get install links. Og så skal jeg bare gå til rota. Clear. Sånn, så prøver vi en gang til. Nå prøver jeg altså å gå til den der adressen www.openhimmelere.no. Den skal videresende hvis jeg kommer fra den maskinen her. Og det gikk jo steinfort. Dere ser nå, det er riktig nok en litt stygg visning av Himmelex, men det står Himmelex der oppe og sånne ting. Gikk rett igjennom. Hvis jeg, som sagt, prøver på min egen maskin, så får jeg forbi den. Men det var ikke det jeg sa i at jeg skulle gjøre jobbliggen. Jeg sa bare at hvis du kom fra de andre maskinene, så skulle du videresendes, men hvis du ikke gjorde det, så skulle du gjerne se innholdet. Så jeg skal sites available well på server. Nå skal vi se. I den mappa der. Lager en indeksfil inni der. Så de som ikke kommer fra de riktige maskinene, de skal se det her. Dette er ikke i Molde X. Det er målet mitt. Poenget er at det står at du skal videresending, men det står ikke noe om at du skal blokkere de noe mer. Men en halvveis løsning på oppgaven her er da å gjenta nedover sånn for alle fra 131 prikk, prikk, prikk ned til 161. Gidder ikke ta med alle imellom. Og det fungerer bortsett fra at du blokkerer de hvis de ikke tilhører der. Så det, på en måte, i forhold til det dere visst kjente til, da, at dere har require og redirect som verktøy, så er det der en grei løsning. Og når du har flere sånne require-linjer etter hverandre, så holder det at en av de er sann. Så det fungerer sånn halvveis. Men den riktige løsningen er å bruke rewrite rule i stedet for. Og da trenger du ikke den der biten her i det hele tatt. Sånn rewrite rule. Den skal videresende www.openhimmelere.x. Sånn kanskje. Så rewrite-rulen den sier at hva som helst som starter med www.himmelere.x og som slutter med hva som helst etter der. Med skråstrek, med masse bak. Hvem bryr seg? Skal bli videresendt. Den er litt dum der, så vi kan kanskje ta med den skråstreken sånn, så vi gjør det bare på ja. Ja, vi bare se om det funker. Den der vil jo bare videresende. Kanskje vi skal ta en reload først. Og så sier han nei. Nei, det der var han ikke noe glad i.
Og da skjønner jo dere med lite erfaring at nå har vi brukt et nytt direktiv som ikke virker. Så da går jeg rett på Apache kontroll, config, test. Og da står det, ja, rerun rule, det er ikke aktivert det. Det funker ikke. Så da blir det A2 enable mod. Og da kan man jo lese her til man ser på R, en eller annen plass. Rewrite, den er der. Så hvis vi aktiverer den, så blir det litt bedre i alle fall. Og hvis vi tar en config-test, så er syntaksen OK. Og så sier han, nå fikk vi opp den indeksfilen som jeg lagde, ikke sant? Som sier at, og det er den jeg har lyst til å se hvis jeg ikke blir videresendt da. Nå får jeg den, men jeg ville jo bli videresendt, så hvorfor funker det ikke? Og da kan det være så enkelt som at, nei, nå har jeg tatt bort den der sjekken som i sted, så nå prøver vi rewrite en, sånn kanskje. Det er vanskelig med engelsk av og til. Hvis vi prøver å slå på den her rewrite engine som gjør alt sammen, så må vi bare se om vi får det til da. Ja, da funket det. Ok, så nå begynner moroa, for det er nå det blir vanskelig. Nå har vi jo bare fått det til. Fått det til å virke for alle. Så vi slår altså på rewrite engine. Vi setter opp en regel som sier at alt som starter med det der, blir videresendt til Himalex. Og så skal den gjelde bare for de tilfellene hvor du kommer fra LPC 131 til 161. Så da har vi noe som heter rewrite condition. Remote host. Den skal matche LPC. Noen gang så prøver vi bare med 160. Så den betingelsen der, den må gjelde for at den neste regelen skal bli brukt. Vi kan ta oss en tur og se på den der. Rewrite condition, bare for å se hva den, og den, hvis dere googler litt, så vil dere oppdage at bruken av mod rewrite er favorittspørsmålet overalt i hele verden. Det betyr at det er så mange muligheter for å gjøre feil, at det er fascinerende. Men det er også det kraftigste verktøyet som Apache har. Den kan ta hvilken som helst URL og gjøre hva som helst med den. Så her har du for eksempel de tingene som den kan sjekke. Den kan sjekke headere for deg, den kan sjekke informasjon om hvilken IP-adresse, hvilken host. Den kan ta tak i dokumentruta og bla bla bla, og bruke det her og gjøre sjekker om det stemmer. Og det er vanskelig, men når du blir vant til det, så er det veldig, veldig kjekt. Ja. Som du ser, er dokumentasjonen lang. Så vi skal hoppe elegant tilbake hit. Så tror jeg må ha med kanskje den der. Ja. La oss prøve nå da. Så når jeg er nå er det jo mulig at den her husker at jeg ble videresendt i stad. Nei, nå viser den at dette er ikke Himalex, og så skal vi ta en tur og gå til hit. Og se om den, og nå skulle jo den helst ha videresendt da. Det var jo målet.
Vi ser en gang til om vi har skrevet noe feil. LPC 160. Nei, den skulle ha slått inn der. Kan gjøre sånn da. Men det burde ikke være nødvendig. Veldig irriterende. Da kan vi jo gå her og se om vi har gjort noe feil. Nei. Det burde ikke vært noe feil, det burde ikke vært noe feil. Nei. LPC 160, remote host. Prøv en gang til. Dette er ikke Molex. Så irriterende når man prøver sånn da, bare for moro skyld. Må jeg virkelig gi meg? Det er jo veldig kjedelig. Jeg er jo ikke helt fornøyd hvis ikke det funker. Bare gjøre en sjekk. Hvis vi gjør en dig på den, så tar vi den der. Så gjør vi en reversoppslag på den. Kan det være små og store bokstaver? Kan det være så dumt? Det skal det egentlig ikke være da, men vi... Never ever do a live demo. Nei. Men nå har jeg holdt på så mye tid at nå skal jeg... Skal jeg jukse? Det er lov. Nå har vi kastet bort så mye tid uansett. Nei, skal vi gi opp da? Og heller gjøre det på en annen måte. Opptakene, så får dere se hva jeg sjekket forresten. Men det går bra. Nei, det skulle ha funket. Så sannsynligvis er det knyttet til at vi gjør det på hostname. Da gidder ikke jeg bruke noe mer tid på det. Da bytter vi til IP-adresse i stedet for, så prøver vi å gjøre det samme der. IP-adressen vår, det er den der. Hvis ikke det virker nå, så lover jeg å gi meg. I promise. Ja. Ok, så det virket ikke med host, men det virket med address. Og det der er forresten et generelt problem, at med hostname så er det ikke alltid det fungerer.
For det avhengig av at oppslaget er riktig i DNS. At navnet begge veier, både fremover og bakover, stemmer. Og det burde det gjort, så det må jeg undersøke nærmere. Men vi kan jo prøve å gjøre oppliggen i alle fall. Så nå, hvis vi har lyst nå, så kan vi da gjøre det samme som i sted, at vi begynner med 131, 132, og dere skjønner, ikke sant, helt ned til 160 eller 162. Og så hvis du skal si eksplisitt at det skal være enten den ene eller andre, så skriver du L bak sånn. Så det der er faktisk den riktige løsningen hvis du tar alle 25 linjene nedover. Den vil fungere sånn at hvis du ikke kommer fra en av de serverne, så ser du mappas innhold. Hvis du kommer fra en av de riktige, så blir du videresendt til Himmeldex. Ja, spørsmål. Kan du bare droppe av siste tre på det og si at ressursene fra skolesøvnet, så... Det er det vi kommer til nå. Vi skal... Vi skal vise at det er nettopp det som er litt moro, at her kan vi jo begynne å bruke regulære uttrykk. Så vi vet for eksempel at den biten der er felles for alle sammen, ikke sant? Så kommer det to tall bak der. Og vi kunne sagt at det kunne vært fra 0 til 9, så mange ganger du ville, eller to ganger da. Så det der vil ha matchet fra 100 til 99. Og vi bruker tavla for en gang skyld. Så hvis vi lar være å se på 158, 38, 74, men se på det siste, så starter det med 1. Så kommer det et tall som er enten 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, eller 8, eller 9. Og så kommer det et tall til som akkurat det samme. Så det laveste du kan få til er det der. Og det høyeste du kan få til er det der. Kan vi være bedre enn det? Jo, selvfølgelig kan vi være bedre enn det. Vi kan nå begynne i alle fall si at det laveste vi skal ha, det er 30 og 60. Så hvis vi da tar her nå, så går vi da fra 130 til 169. Begynner vi å nærme oss. Hvis vi skal komme nærmere enn det, så må vi faktisk dele opp det uttrykket vårt litt mer. Og hvis du da skal ha flere regler, så tar du en vertikalstrek som betyr eller, og så kan du velge hva som skal være bak der. Og så må du lage da noen spesialtilfeller. Og hva er det vi vet? Jo, vi vet at hvis du starter på 131, skal vi se på oppgaven. Vi skulle gå fra 131 til 161. Ja, hva er det enkleste her da? Trekk ut 61 og 60. Det er de to som er på 6. Og så tar du de som er på fra 1 til 9 på 30-tallet. Hva mangler vi da? Jo, vi mangler sånn kanskje. Ja, muligens at det stemmer. Skal vi prøve å bare lage litt mellomrom her? Så den første biten her, dette er bare et minikurs i regulære uttrykk, ikke noe viktig. Den første biten så tar den enten 3, 4 eller 5, og det neste tallet er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 eller 9. Så det laveste vi får til da, jeg kan begynne her nede, det er 131, som kommer fra at du velger 3-eren der og 1-eren der. Og så ser vi at det her det dekker altså fra 131 til og med 139, det vil dekke fra 140 til 149, og fra 150 til 159.
Men vi har ikke med nullen, så det må vi ta spesifikt. Så den her 4 til 6, det gir oss 140, 150, 160. Og da mangler vi 61 bare. Ja, det var det enkle svaret på den der. På en linje i stedet for 25. Dette er det ikke meningen at dere skal huske, ikke sant? Men dere skal vite at hvis dere får sånne komplekse oppgaver som dere må gjøre, så er det verktøy å bruke Rewrite Engine, og det vil alltid fungere. Men vi tester her forresten da. La oss ta... Jeg skal forresten ta bort de her mellomrommene, så ikke de begynner å matche på det. Først så tester vi at det faktisk virker her fortsatt. Ja, vi ble videresendt her på 160. Så tester vi her for moro skyld at vi ikke blir videresendt. Og så tar vi og tester på LPC 134 for eksempel. Spørsmålet er om vi... Links, hva er adressen vi holder på med? Den der. Og der er vi kanskje ikke links installert? Jo, det var det. Takk til den som har installert det på den serveren, hvis ikke det var meg. Det var på 134, det funket innmari fint, så kan dere gå på deres egen server og teste at det faktisk funker. Men hele poenget er at det her er et veldig generelt rammeverk som gir deg betingelser, og så, hvis alle betingelsene gjelder, så kjører du regelen etterpå. Og, ja. Hvordan er det her forskjellig fra Redirect? Jo, det må vi også kunne. La oss se på den her WWOpen. Hvis jeg nå går hit. WWOpen, og så skriver jeg whatever bak. Se på adressen, altså WWOpen, og så himolde, og så skriver jeg whatever bak. Hvor havner vi da? Så dere det at det står her oppe, whatever. Så whatever, det er alt det du skrev, alt som skrives etter denne biten som definerer videresendingen, blir overført til ditt du blir videresendt. Så med andre ord, det der var videresendingen vi definerte. Hvis vi går til uren whatever, så blir vi videresendt til whatever. Okay? Så på en måte du tar med deg informasjonen. Hvis du ikke ønsker det, så er det der litt vanskelig med redirect. Men det er veldig enkelt med redirect rule. For vi gjorde det jo nettopp uten å tenke over det. For den der punktum stjerne, den matcher et hvilken som helst tegn, og så mange som du vil. Så den spiser de opp, og så blir du videre sendt dit. Så la oss prøve den samme biten. Ja, og nå skal jeg... Og det er ingen forskjell, den har ikke sendt oss noe plass. Men det var litt vanskelig å se det når vi var der. Se hvilken IP har jeg her nå da. Er det noe vi skal være, bare jukse? What is my IP? Få den opp da. Vanligvis kjappere enn å bruke kommandolinja. Jeg skal tillate den IP-adressen der, og bare for å gjøre testingen litt enklere. Den kunne jeg selvfølgelig dytte den som et regulært uttrykk til, men dere ser at siden jeg er på det trådløse nettet, så har den ikke samme start. Jeg skal bare teste at vi blir videresendt til himmelde X. Ja, det ble jeg.
Og da prøver vi en gang til. Himolex. Nei, VV Open, Himolex. Og så skriver vi whatever bak der nå. Og da blir det spist opp. Vi havner bare på forsida. Og hvis vi nå har lyst til å hente frem deler av den her. Hvis vi for eksempel hadde lyst til å ha mappe. Også den skråstreken der. Jeg må innrømme at akkurat nå så husker jeg ikke om det er skråstrek eller dollartegn, men det merker vi. Ellers kan du slå opp i dokumentasjonen. Vil hente ut det som du matcher her borte. Så hvis vi setter inn en parentes rundt her, så vil den dukke opp her borte. Vi kan ta bort mappen. Vi trenger ikke gjøre det så komplekt. Så da vil du få samme oppførsel som du hadde på redirect. Vi får se. Test. Og da så dere at den var feil. Vi måtte ha dollartegn. Så da tar vi dollartegn i stedet for. De her tingene står selvfølgelig der i dokumentasjonen, men hvis du av og til er optimistisk, da, det er jo lov å være. La oss prøve en gang til. Test. Ser dere at nå ble vi videresendt til Himolex-test. Og denne måten å kontrollere hvor det blir videresendt er utrolig robust. Du kan bytte om spørreparametrene med URL-en og i det hele tatt kjøre på. Ja. Er det noe mer vi... Jo, allow override. Det må vi vise. Det er det eneste vi hopper over. Så nå kan jeg ta bort den der. Så hvilken funksjon har den? Jo, allow override, den forteller om brukeren skal få lov til å overstyre konfigurasjonen til Apache. Enkelt og greit. Så hvis du har lyst til for eksempel at dine brukere skal få lov til å sette opp videresendinger på sitt eget hjemmeområde, så må du vanligvis gjøre noe. Så la oss først prøve å sette det opp uten å ha gjort noe. Så nå er jeg meg selv. Dere ser at det er Hans, who am I. Jeg går i min mappe, userdir-mappe, og så lager jeg en fil som heter .htaccess. Når dere googler, så er det vanvittig mange av treffene dere finner som handler om en .htaccess-fil. Det er navnet på den fila hvor brukeren kan overstyre konfigurasjonen til Apache. Så nå kan jeg for eksempel i den fila der sette opp at Hans DB skal videresende til Dagbladet. La oss si at jeg for en eller annen obskur grunn har lyst til å ha det som snarvei. Det er jo mye kjappere å bare skrive db.no, men whatever. Dere ser at den linja der, den ville vi som systemadministrator skrevet i VHost-konfigurasjonen. Men de forskjellige brukerne har jo ikke lov til det. Så de har altså da mulighet til å gjøre det i en htaccess-fil hvis allow override er slått på. Og det som også er fint med den der htaccess-fila, det er at når du endrer på den, så trenger du ikke reload Apache eller noe som helst. Den blir automatisk lest på nytt hele tiden. Og hvorfor er det sånn? Jo, fordi at en vanlig bruker har jo ikke lov til å starte eller reload Apache på nytt. Så la oss nå se om dette funker da. Vi sa altså at Hans DB skulle videresendes til Dagbladet. Og da fikk vi side ikke funnet på Himolex, ja, for at det var der vi var, ja. Prøv her da. Og da fikk vi beskjed om at den var ikke funnet. Det tyder jo på at den regelen vår ikke har slått inn. Og da er det vi skal prøve å slå på allow override. Og da må vi gjøre det i den der userdir-mappa. Allow override. Og akkurat nå så sier vi all. Vi tillater at den kan overstyre ikke alt, men nesten, eller veldig mye da.
Ikke sant? Funket med en gang. Hvilke andre ting kan overstyre? Jo, nettopp det her med passordbeskyttelse. Så hvis du har tillater allow override, så kan hver enkelt bruker sette opp den passordbeskyttelsen i stedet for at vi gjorde det. Så det som dere som regel ser på nettet, det er at de fire linjene her med auth type, auth name, auth user file og require, det er i htaccess-filen. Og det er vel det mange av dere fant når dere googlet. Og det er fordi at det er mer naturlig at hver enkelt bruker har det der, enn at det ligger sentralt. Ok, så nå vi har vist videresending, passord. Du kan overstyre options hvis du har lyst. Du kan helt klart overstyre ganske mye. Hvis dere lurer, ja, da slår dere opp. Det er ikke sånn at dere husker alt. Så den vi hadde nå, det var fileinfo. Det er utrolig vanskelig å huske at redirect er styrt av fileinfo. Det er ikke sånn som jeg husker. Den som er vanligvis brukt, det er som sagt auth-config for passordbeskyttelse. Også indexes hvis du har lyst til å styre hvordan det ser ut. Og det her er helt supert. Men hva er ulempen med det her? Nei, det er ikke så lett å se. Det virker jo egentlig helt perfekt. Og det er jo ikke sånn at du får lov til å overstyre alt, så du kan ikke plutselig si at document root skal være et annet sted. Det som du putter i en htaccess-fil, det gjelder da egentlig for mappa. Det kan jeg godt illustrere. Helt tydelig for dere. Nå står jeg i... Jeg står i den mappa der, og jeg har en linje i den htaccess-fila, som er redirect-linja. Hvis jeg som systemadministrator skulle gjort det samme, og det her er også litt viktig hvis dere leser sånn htaccess, så måtte du altså bare lagt en directory gruppe. Og så her innhold fra htaccess. Dette er utrolig nyttig å vite, at hvis du ser noe som gjelder for en htaccess-fil, så kan du ta det innholdet og putte det inn i vhosten din, den sentrale konfigurasjonen, inn i en directory som gjelder for den mappa hvor htaccess-filen ble funnet. Ok, og kanskje dette ble veldig høytsvevende, men prøv å ha det i bakhuet at det er sammenhengen. Htaccess er det samme som å gjøre det der. Og så skulle jeg avslutte med å fortelle at å bruke htaccess er en veldig dårlig idé. Så jeg anbefaler at dere har som standard allow override none. Og grunnen til det er at det som skjer når Apache da prøver å finne en side hvis allow override er slått på, er at den leter etter en htaccess-fil overalt. Så hvis du har, la oss si at du... Du har en adresse sånn som det her, lpc160.himolde. Det er viktig at det er riktig her. M1, M2, M3, M4, fil.html. Det som Apache vil gjøre da, hvis du setter på allow override, det er at den vil sjekke i mappa M1. Finnes en htaccess-fil der? Så vil den sjekke i mappa M2, finnes det en der? Også i M3, finnes det en der? M4, finnes det en der? Og dere som driver med drift, dere vet at oppslag mot filsystemet er det tregeste som finnes. Utrolig ressurskrevende. Så i det øyeblikket dere slår på allow override, så begynner Apache å gå saktere. Så hvis du har en server som skal drifte masse hjemmesider, så er det kjempeviktig å slå det av. Det er selvfølgelig den ulempen da, at da kan ikke brukerne sette opp passordbeskyttelse og videresending og sånn selv. Men de fleste brukere er mer glad i at Apache kjører fort, og at hjemmesiden kommer fort opp, enn at de kan justere sånne små ting. Men det er i hvert fall en avveining. Så det skal dere vite. Allow override kommer med en stor kost, og det er at ting går saktere.
Og da hadde ikke jeg tenkt å si noe mer om Apache. Jeg vet det ble litt sånn springende i dag, litt frem og tilbake, og ikke alt virket sånn, men sånn er jo livet også. Sånn har det vært for dere. Ja, jeg håper dere sitter igjen med litt. Og så var det ikke så masse spørsmål i løpet av det her. Men hvis dere lurer på noe av det vi har gjennomgått, så spør i labbetimen eller send en e-post eller noe sånt. Og da tenker ikke jeg på eksamen, men jeg tenker på at dere skal få en jobb senere og kanskje faktisk skal kunne det her. Så kjekt at dere kom. Ses i morgen.